Ja, ja, det ikke noe. Vi har masse folk vi som vi kan sette inn, så det, det ikke noe problem det. Elba frisk igjen, og, så, og vi har Jørgen på en spillkant, og, så det nei da. Vi en bra gjeng. Så nå det egentlig, du liksom der du ønsker å være to dager før kampen mot Kongsvinger? Ja, det vi. Vi hadde en veldig bra treningsuke, og folk virker pigg til beins, og ikke minst lett til sinns, og gleder seg veldig. Og det, det et godt utgangspunkt for å reise ned til Oslo og gjøre en bra match. Og du gleder deg, du har regnet med til fullsatt Ullevål? Ja, det alltid fantastisk å være med på en cupfinale. Det en stor dag I norsk fotball, så å være med, og ikke minst få være med og spille, det stort vi gleder oss til nok.